Ja, hallo og velkommen her til mitt studiorom. Velkommen til denne videoen om den fortapte sønnen, eller den kjærlige faren, eller de to sønnene, alt dette, hva for en titel du velger å ha på den historien som Jesus fortalte i Lukas kapittel 15, vers 11-32. Dette er en historie som er veldig godt kjent. Vi skal se på den i så fall tre deler. Jeg har tenkt å dele den inn i tre. Vi skal se på den yngste sønnen først, så skal vi se på den på faren, så skal vi se på den eldste sønnen. Og dette blir en mer grundig gjennomgang da, enn det jeg har gjort i en tidligere video, som heter Den bortkomne rusmisbrukeren. Denne historien ble at Charles Dickens kalt verdens beste novelle. Og dette er fordi at dette er en rik fortelling. Veldig bevegende. Det er mye som står inni denne historien. Og det skal vi forsøke å se på i dag. Egentlig så har jeg nok materiale nå som jeg har begynt å lese på det til 5 videoer. Og jeg vet ikke om jeg skal gjøre det ennå. Men jeg skal i så fall ha 3 videoer og dele inn denne historien i den yngre sønnen, faren og den eldste sønnen. Det er sånn at når vi kommer til Bibelen og leser i den, så er den litt vanskelig for oss å forstå skikkelig. For dette, Bibelen er en midtøstlig bok. Den er skrevet i Midtøsten for folk som lever i Midtøsten, og som har en kultur og en tradisjon som vi ikke helt skjønner. Det er en gammel bok, og til og med Nye Testamentet er skrevet for nesten 2000 år siden. Og selv om ting ikke har forandret seg så mye, gjerne ute på jordene ute i Midtøsten, så de har gjerne samme tradisjon og samme skikkene som de hadde før. Samme meningene som ligger bak, så samme måten de blitt oppdratt på. Men det er viktig å tenke på at Bibelen er altså tatt ut fra en annen kultur. Hvis du har sett videoen Den bortkomne rusmisbrukeren, så har du hørt litt om dette, men dette er en litt mer overfladisk video, hvor det er tatt litt ut av sammenheng, og det er mer satt inn i en moderne setting. Og dette er jo egentlig ikke for å se på selve historien, men for bare å forsøke å formidle den store kjærligheten som Gud har. Så den videoen, Den bortkomne rusmisbrukeren, den kan du finne på YouTube hvis du søker etter den der. Eller du kan søke på Lars Haukeland på YouTube, så finner du videoene mine. Eller du kan gå på bloggen min, Dinosaurmannen på Askøy. Eller adressen er dinosaurmannenpaaskoi.com i ett ord. Og da kommer du inn, og da kan du se noe av det som jeg skriver på, og noe av det som... Ja, du kan se alle de norske videoene som jeg har spilt inn. Ja. Men det som er viktig nå når vi kommer og skal se på selve historien, og det som egentlig Jesus sa til fariseerne på denne tiden, det er at det er nyanser her som vi ikke helt får med oss, vi som lever i den vestlige verden. For de som hørte Jesus si disse ordene, de forsto mye mer enn det som vi gjør her i dag. Og nå har begynt nå på video nummer 1. Det er altså den bortkomne sønnen, og del 1 er altså den yngste sønnen. Og Jesus, han har fortalt denne historien for å illustrere Guds store kjærlighet. Og dersom vi kunne forstå disse ideene, disse tankene som jødene hadde, og om vi kunne forstå de
kulturelle holdningene som jødene hadde, og dette inngrodde mønsteret, kan du si da, som jødene hadde, og både følelser og sårbarheter i jødenes bondeliv, kan du si, så ville vi forstå denne historien mye bedre. Kristus, han forkynte til jødiske bønder i Midtøsten, men det Jesus mente når han fortalte denne historien, det mener han også i dag. Vi er ofte travle og tar oss ikke tid til å studere Guds ord skikkelig. Vi skal ha quick fix løsninger, vi skal ha fast food, vi ønsker at alt skal skje raskt, og vi liksom stuper inn uten å ta oss tid til å virkelig finne ut hva ordet betyr. Og det er det jeg liksom skal forsøke på å gjøre her, for i vår hast så overser vi ofte hva Bibelen sier, og så har vi en lett oversettelse til det 21. århundre som vi lever i. Så det vi skal begynne med nå, vi skal kikke nå på situasjonen her, når Jesus forteller denne historien i Lukas kapittel 15. Jesus er på vei til Jerusalem. Det er mot slutten av hans jordiske virke, den tredje perioden. Bare sånn, det står ikke i notatene der, men en pleier å dele inn Jesu liv i tre perioder. Den tidlige perioden, som kan si omtrent cirka det første året, hvor han var litt sånn ukjent og kom og begynte å bli kjent utover. Du har den andre perioden, midtre perioden, hvor Jesus er godt kjent og veldig berømt, og han blir godt mottatt alle steder han går. Så har du den tredje perioden, da, som er den siste perioden, hvor det er mer sånn at du ser at fariseerne og de skriftlærde og sadukeerne til og med, altså alle ute etter han, og fariseerne ønsker egentlig å ta livet av han. Så liksom tre sånne hovedperioder i Jesus sitt liv, og dette her er da den siste perioden vi er inne i. Og ja, han kommer altså her nå til det tidspunkt hvor han planlegger å offre seg selv opp som Guds perfekte offerlam. Han skal dø på korset, og så skal han stå opp igjen den tredje dagen, som egentlig er grunn til at han kom på jorden. Han snakker om Guds rike, det har han alltid gjort. Han snakker om omvendelsen. Han kaller menn og kvinner til å komme inn i riket gjennom omvendelse og tro på han som Messias. Og fariseerne, de var hans største fiender, og de, sammen med de skriftlærde, de styrte det religiøse systemet som var i Israel på den tiden. Du hadde legalistiske, korrupte og hyklerske fariseerne som var fiendtlige overfor Jesus, og de styrte synagogene, de hadde stor innflytelse i landet, og de ville ta livet av Jesus. Det er en viktig ting å huske. Jesus konfronterte ofte fariseerne og de skriftlærde. Han kalte de ofte for hyklere, helt åpent. Han sa at de forsto ikke Guds ord eller Guds vilje. Han sa at de kjente ikke til Gud. Han sa at de visste ikke veien til frelse. Han sa at de ikke ville komme til himmelen, og dette må ha vært vanskelig for de å høre, siden de syntes de var så hellige og fromme. Og så sa han, han gjorde disse miraklene sine, altså fariseerne sa at han gjorde disse miraklene sine ved Beelzebub. Så de forsøkte liksom å legge skylden på Jesus og sa de at ja, han gjør mirakler. De kunne liksom ikke benekte miraklene, for de så jo de. Men de sa det at han gjorde det ved djevelens kraft. Og de anklaget han for å være en synder og et ondt menneske, fordi at han
tilbrakte tid med syndere. Han var sammen med tollere, han var sammen med prostituerte og kriminelle, det som vi stort sett kaller syndere. Ja, så Lukas kapittel 15. Så ser vi det at i første verset så står det at alle tollere og syndere holdt seg nær Jesus for å høre ham. De ønsket å høre ham, for han var flink å snakke. Det var noe med måten som Jesus snakket på, som gjorde det at de ville høre når han snakket. Og selv om fariseerne var ute etter å ta han og å korsfeste han, eller ta livet av han i så fall, så var de villige til å høre på han. Og fariseerne og de skriftlærde i vers 2 klaget og sa, denne mannen tar imot synder og spiser sammen med dem. Og da fortalte Jesus de den første lignelsen der. I kapittel 14 og vers 35, det er siste verset i kapittel 14, så like før kapittel 14 begynner, så sier Jesus, det duger hverken til jorden eller til gjødselhaugen, men de kaster det ut. Den som har ører å høre med, han må høre. Og dette, han som har ører å høre med, han må høre. Det var noe som han sa om igjen, om igjen, om igjen. Han sa det mange ganger. Og fariseerne, selv om de var ute etter ham, så var de villige til å høre. Og han snakket til dem, han forsøkte å forklare dem dette som de ikke forsto. Vi så i vers 2 fariseernes anklage. Det sier de at Jesus, han er med syndere og tollere, og prostituerte og fylliker og det ene og det andre. Og derfor så må jo han være sånn. Kanskje du har hørt ordtaket, fortell meg hvem du oppholder deg sammen med, så skal jeg fortelle deg hvem du er. Av og til så kan dette være riktig. Men i Jesu tilfelle var det absolutt ikke riktig. Og dette er et ordtak som ikke alltid stemmer. Det at du oppholder deg med noen betyr ikke nødvendigvis at du aksepterer dem. Men på denne tiden, og hos mange i dag, så blir det liksom sett på at du er enig, eller du aksepterer de som du tilbringer tiden din med. Hvis du henger sammen med en gruppe, så tror de det at da er du sånn som den gruppen, du aksepterer den gruppen, du ønsker å leve som den gruppen, og det er sånne antagelser som vi tar. Og som jeg sier, ofte så stemmer det, men det er også ganger når det ikke stemmer. Og det var, det gjaldt absolutt Jesus. De skjønte ikke hva Jesus sa. Lukas kapittel 19 og vers 10, det er nøkkelverset i Lukas evangelium. Der sier jo Jesus dette som han forsøker å få de til å forstå. For menneskesønnen er kommet for å søke og frelse det som var fortapt. Han sa et annet sted at det er ikke de friske som trenger en lege, men de syke. Jesus kom for å kalle syndere til frelse. Og de så disse miraklene, de hørte hva han sa, men de trodde det at han gjorde det med djevelens makt, og de var hele tiden etter han. Og da i kapittel 15 her, så kommer Jesus altså, og så skal han fortelle dette her. Og han snakker først om den bortkomne sønnen, så snakker han om bortkomne mynten, og så snakker han om den bortkomne sønnen da, til slutt her. Og historien om den bortkomne sønnen, så sier han på slutten der, det er i vers 7. Han snakker om han som har 100 sauer, og så mister han en, og derfor så forlater han de 99, og så går han og finner
denne ene. Og hvorfor fortalte jødene, fariseerne, denne historien? Jo, vers 7. Jeg sier dere at på samme måte skal det være større glede i himmelen over en synder som omvender seg, enn om over 99 rettferdige som ikke har bruk for omvendelse. Han forsøker igjen å si det at han er kommet for å kalle frelsere, for å snakke med frelsere, for å vitne til de, for å forsøke å vinne de til seg. Og så kommer han da med historien om denne tapte mynten, denne kvinnen som har 10 sølvpenger, sølvmynter, og så mister en mynt, og så leiter gjennom hele huset til å finne den. Jeg skjønte ikke helt akkurat viktigheten av liksom bare en mynt, men en sølvmynt er ganske mye verd. Og dette var trolig en mynt som hun hadde på, altså når de gifte seg i Midtøsten, så hadde de ofte mynter som de festet på bryllupsklærne og på det som de hadde over hodet, damene. Og hvis de mistet en av disse sølvmyntene, så var det veldig trist for dem, og alvorlig for dem. Og så kommer Jesus da på slutten av denne her, så sier han, hvorfor er det han forteller denne likningen her? Jo, vers nummer 10, ditt er det samme. På samme måte sier jeg dere, er det glede hos Guds engler over én synder som omvender seg. Det handler alltid om syndere og synderes omvendelse. Det handler om at de har mistet noe. Det er bildet av Gud som har mistet oss, og så ønsker han å leite og leite til han finner oss og kan ta oss til seg selv. Og så kommer da denne historien om den bortkomne sønnen. Eller du kan si det er jo egentlig en historie om to sønner. For vi glemmer ofte han eldste sønn. Han glemmer vi ofte. Men han også er viktig i denne sammenhengen. Og, så, men da er det liksom ikke sett fra Guds ståsted igjen så lenge, lenger. Vi ser dette liksom fra veldig mye fra den yngste sønnen sitt synspunkt. Det er liksom han vi følger. Vi følger synderen her i denne lignelsen her, og denne historien her. Altså, emnet i denne fortellingen er, det er synd, det er anger, det er gjenoppretting, det er avvisning, og det handler egentlig om frelse. Men det er frelse før Jesus døde på korset. Husk det at når Jesus fortalte dette, så har han enda ikke blitt korsfestet. Korset har enda ikke skjedd. Han har enda ikke stått opp fra graven og dratt tilbake til Faderen. Så det er ikke noen sånn perfekt teologihistorie, kan du si, eller teologisk forestilling om frelse. For det er noe som mangler. Men han er viktig, for han forteller mye om frelse for oss. Og vi har altså tre hovedpersoner her. Vi har faren, vi har den yngste sønnen, og vi har den eldste sønnen. Og i dag så starter vi med den yngste sønnen. Og det jeg ønsker å se på her er to ting i dag. Vi skal se en skamfull forespørsel, og vi skal se et skamfullt opprør. I vers nummer 11 så sier Jesus, en mann hadde to sønner. Og så i vers 12. Den yngste av dem sa til sin far, far, gi meg den delen av eiendommen som tilfaller meg. Stopp der. Skal ikke gå lenger ennå. Den yngste sønnen kommer til faren, og så sier han, gi meg arven min. Dette er det som blir kalt en skamfull forespørsel. Dette er en setning som sjokkerte fariseerne. Og
det er jo det vi snakker om her, altså vi kaller denne hans sønn for den fortapte sønnen. På engelsk så kaller de han for prodigal son. Prodigal, det betyr, ja, det kan ha to betydninger egentlig. Det kan ha en positiv betydning og en negativ betydning. På en positiv betydning så kan det være en som er generøs. På en negativ betydning så kan det være en som sløser mye. Han bruker mye penger, kan du si da. Han bruker mye. Om det er positivt eller negativt, så er det liksom sånn at han bruker alt han har. Og denne fortapte sønnen da, som er her, han var trolig ikke gift, for han var jo ute etter å feste og ha det greit. Han har sikkert vært ung. De var jo ikke betraktet som voksne før de var 30 år der i Midtøsten, så han har sikkert vært yngre enn det. Kanskje til og med i tenårene, jeg vet ikke, det er jo ofte sånn i tenårene at de har sånne. Men det er en annen tradisjon og annen kultur i Midtøsten, så kanskje han kan ha vært litt eldre enn det. Men det som er helt klart her er at sønnen har ikke respekt for faren i det hele tatt. Han kommer her, og egentlig det han egentlig sier er: jeg ønsker at du var død. Det er det egentlig han sier til faren. Han sier: du er i veien for planene mine. Du er en hindring for meg. Jeg vil ha friheten min, og jeg vil ikke være en del av denne familien. Jeg vil ikke ha noe med eiendommen å gjøre. Jeg vil ikke ha noe med landsbyen å gjøre. Jeg vil ha arven min nå. Jeg skulle ønske du var død. Kanskje du lurer på hvorfor? Når dette, vi snakker her om en kultur som er basert på de 10 bud. Jødene, de levde etter de 10 bud, eller forsøkte i så fall. Og det å ære moren og faren deres, det var noe av det viktigste. Hele samfunnet deres var basert på ære. Hvis du ikke hadde ære, så hadde du ingenting. Og jødene, de var et stolt folkeslag. Til og med på Jesu tid så sa de at ingen har noensinne vært herre over oss, og da var jo de dominert av romerne. Så de var veldig stolte mennesker, og de hadde mye ærefølelse. Og når det gjelder arv, så er det sånn at arven ble ikke gitt videre før faren var død. Så det han egentlig sier når han ber om arven sin nå, det er rett og slett at faren er død for han. Og for faren så vil det også være som om sønnen er død for han. Og det denne yngste sønnen fortjener egentlig er et godt slag i ansiktet. Altså ikke med knyttneve, men i Midtøsten så var det ganske vanlig hvis de ikke likte det folk sa eller ble sinnet på noen, så slo de dem med håndflaten, sånn, slo de godt hardt med håndflaten. De ga dem et slag i ansiktet. Og dette var sånn en ofte gjør hvis noen oppførte seg uten respekt. Og jeg er sikker på at fariseerne, de hadde forventet egentlig at faren, når han hørte det, skulle bare ta og smeise til han og si det. Hva er det du sier? For en frekkhet at du kommer og tør å si dette her. Men altså, sønnen viste ingen respekt for faren, eller for forfedrene, for den saks skyld. For forfedrene hadde sikkert tatt, denne gården hadde sikkert vært i familien gjennom generasjoner. Så det var ikke bare faren han liksom gjorde opprør mot, men alle de som var før han. Og denne yngste sønnen, han burde ha blitt offentlig ydmyket. Han burde ha blitt slått i ansiktet. Han burde ha blitt fratatt arven. Han burde ha blitt kastet ut av familien og ansett som død. Faktisk så, når ting som dette skjedde i Midtøsten, så var det ikke uvanlig at den hadde en, ja,
en tilstelning som minnet veldig om begravelse. Hvor de sa liksom det at denne sønnen som har reist fra meg, reist fra oss, han vil ikke ha noe å gjøre med oss å gjøre, han er død for oss, og så hadde de liksom en slags begravelse for han. Og når du hører dette, så er det lettere å forstå vers nummer 24 og 32 her i kapittel 15. Kapittel 24, så sier faren, for denne sønnen min var død og er blitt levende. Sønnen var død fordi at han hadde gjort opprør mot familien. Og i vers 32, men nå er det rett at vi holder fest og er glade, for din bror som var død og er blitt levende, han var fortapt, men er nå funnet. Så, vi ser det at ikke bare sønnen som på en måte sier han ønsker at faren er død, men også faren sier også at sønnen er liksom død for han. Det er liksom sånn hun ville forvente at det var. Nå, i Midtøsten så var det jo sånn at faren var familiens overhode. Og etter han så kom da den eldste sønnen, og så kom da den yngste sønnen. Og her var det jo bare to sønner det var snakk om. Så hvis den hadde eventuelt en kone, så kom hun etter da de yngste sønnene. Og døtrene kom jo enda under der. Det var liksom sånn hierarkiet var i Midtøsten på denne tiden. Og det var sånn jødisk skikk var. Og når Jesus fortalte denne historien til fariseerne, så viste han de en skamfull sønn og en skamfull forespørsel. Så la oss se litt på dette her. Han ber om formuen sin. Vers nummer 12. Far, gi meg den del av eiendommen som tilfaller meg. Formuen her, eller eiendommen her, det er det greske ordet ousia. Det betyr eiendom, eiendeler, substans, kan du si, altså ting, materielle ting. Og denne arven da, disse materielle tingene, de skulle da ifølge 5. Mosebok 21:17, da skulle de deles opp mellom to brødre på en litt sånn skjev måte ifølge sånn som så vi ser det. 5. Mosebok 21 og vers 17. Bare vers 17, sant? Japp. Vers 17 sier, men han skal anerkjenne sønnen til den kone som ikke er elsket som den førstefødte. Han skal gjøre det ved å gi ham en dobbelt del av alt han eier, for han er førstefrukten av hans kraft. Førstefødsel retten er hans. Så det vil si altså at den eldste sønnen, han fikk 2/3 av formuen, hvis det var bare to sønner. Så fikk han 2/3. Han fikk dobbelt så mye enn de andre. Så det at her i dette tilfellet, så ville den yngste sønnen, han ville få 1/3 av eiendommen, eiendelene og alle disse tingene som de hadde. Og de må ha hatt ganske mye, fordi at de hadde tjenere, de leide inn musikere til festen, og de hadde det som de kaller for leiekarer her i teksten. Altså, det var noen som var innleid for å jobbe i åkeren, og så hadde, vi vet at de hadde dyr, og de hadde også en gjøkalv som er egentlig en, altså det som var litt artig å se det greske ordet for kalv her. Fordi at det er muskus, er det. Muskus. Så det høres ut som litt sånn muskus da, men det betyr en okse. Og så har du da en ung okse da, som er oppfetet, kan du si,
som de har gitt mye mat for at den skal kunne bli god å spise hvis det er en spesiell festlig forestilling. Og de må ha hatt penger i familien for at de skal kunne gjøre dette her. Det må ha vært snakk om store verdier. Faren må ha vært ganske velstående i denne familien. Men det at det her sier at han ber om Osia, altså O-U-S-I-A, Osia, det er det hans sønn ber om. Det er ikke den vanlige arven. Den vanlige arven er kleronomia. Og kleronomia, da er ikke det bare snakk om alle de fysiske gjenstandene. Ikke snakk om dyrene, om landet, om eiendommen og sånne ting. Men det er snakk om dette, om ansvaret i å drive gården. Det å ha lederskap, ansvar og ta vare på både gården og familien. Og denne unge sønnen da, han er ute etter å finansiere opprøret sitt. Han er ikke ute etter noe ansvar. Han bryr seg egentlig ikke om familien i det hele tatt. Han vil bare ha det som er hans. Han er egoistisk, bare tenker på seg selv. Og den yngste sønnen, han ville da bare ha materielle verdier. Han ønsket ikke ansvar, han ønsket ikke frihet, han ønsket bare penger og ting som han kunne selge. Og han ville bort både fra faren og fra gården, fra familien, fra landsbyen. Han ville ha uavhengighet, han ville langt vekk. Og han ville ikke stilles til ansvar overfor faren. Nå her så er det fremdeles faren som bestemmer. Faren kunne ha sagt nei. Han kunne ha nektet å gi arven til etter han var død. Han kunne ha nektet å dele han opp. Han kunne ha nektet at han fikk noen av tingene. I så fall så var det vanlig at hvis en sønn overtok en gård, før faren var død, det var jo uvanlig at de overtok han før han døde, for arv er jo noe som vanligvis skjer etter at folk dør. Men hvis han hadde gitt den over til en av sønene, så hadde faren vanligvis kunnet leve på fortjenesten som de fikk på eiendommen, helt opp til han døde. Men så kommer sønnen, og han sier han vil ha alt nå. Han vil ha det nå, med en gang. Faren burde vært sinna, han burde sagt, jeg er vanæret, du har gjort skam på meg, dette er en skammelig måte å oppføre seg på. Og faren burde sikkert ha vært rasende og slått han i ansiktet, som jeg sa. Han burde ha funnet en måte å straffe sønnen på, og han burde ha holdt en begravelse for han. Men han gjorde ikke dette. Det var en stor overraskelse i vers nummer 12. Det står siste lille setningen i vers nummer 12. Så står det. Så delte han eiendommen mellom dem. Og jeg synes liksom jeg kan høre disse fariseerne at de liksom gisper når de hører dette her. Det her var for at faren gikk med på dette her. Han skiftet da sin eiendom mellom de. Denne eiendommen her, det er faktisk det greske ordet bios, som vi får biologi fra. Dette var livet deres. Gården var livet til hele familien. Og så er det noen som har sagt, ja, var det bare en oppdeling at han sa det, ok, du vil få så mye, mens broren din, den eldre broren, han vil få så mye. Han vil få de to tredjedelene. Du vil få den ene tredjedelen. Dette er det du vil få, og dette er det han vil få. Eller ga han det til deg? Det virker jo som om han har gitt det til sønnen, fordi at han selger det jo. Men nå kommer vi litt langt inn. Men det som var saken var at faren,
han elsket begge sønnene uten forbehold. Og han delte opp gården og alt på gården i 2/3 og 1/3. Og dette var veldig sjokkerende for fariseerne. Men dette er sånn som Gud er, folkens. Gud, han gir synderen sin frihet. Gud gjør ikke dette fordi det er best for oss, men han gjør det av kjærlighet. Han, verken faren eller sønnen bryter noen lover her, men de bryter tradisjon, disse kulturlovene som gjerne er uskrevet, som gjør at folk blir sjokkert når de hører over det. Altså fariseerne med sin gisping. Men det er ingen sånn skrevet lov egentlig. Det er egentlig opp til faren hva han vil gjøre. Og synderen viser at han ikke vil ha noe med Gud å gjøre. Og det er akkurat det vi ser her med denne unge sønnen. Han vil ikke ha noe med faren å gjøre. Faren har tatt vare på han opp gjennom hele livet, men nå har han fått nok, nå vil han ut. Synderen har ikke noe forhold til Gud. Han elsker ikke Gud, han bryr seg ikke om Gud, han vil ikke ha noe med Gud å gjøre. Han vil heller ikke ha noe med Guds familie å gjøre, eller fremtiden til Guds familie. Han vil ikke være ansvarlig overfor Gud. Han har ingen interesse egentlig i Gud, og han svarer ikke til Gud, han vil ikke svare til Gud. Han vil ikke underkaste seg Gud. Han vil ikke ha noe forhold til Gud i det hele tatt. Og Gud lar synderen gå. Her hører vi fremdeles om to sønner. De to sønnene er fremdeles med i historien. Alt ble delt mellom de. Begge fikk sin arv. Og ifølge jødisk lov så hadde en lov til å selge gården eller arven. Men en kunne ikke innta den før faren var død. Faren hadde rett til inntekter fra gården, helt opp til han døde. Men, som vi har sagt, sønnen her, han ville ha pengene nå, med en gang. Og da er det vi leser i vers nummer 13. Ikke mange dager etterpå samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro til et land langt borte. Ikke mange dager etter. Og her begynner vi nå å lese om dette skamfulle opprøret som sønnen har. Han ventet ikke lenge. Han hadde ventet lenge nok, syntes han. Han hadde ingen kjærlighet for faren, hadde ingen kjærlighet for broren. Og kan jo nevne det da, at broren har jo ikke noen kjærlighet for faren heller. Og broren, den eldste broren, er jo hykleren i husholdningen. Og det var jo hans egentlig Jesus tenkte var budskapet til fariseerne. For den eldste broren var jo bildet på fariseerne. Men det kommer vi tilbake til senere. Faren hadde ikke noe forhold til sønnene. Men det var to forskjellige typer mennesker her. Han eldste sønn som ble hjemme, han var en religiøs sønn, kan du si. Men han yngste, han var en ureligiøs sønn, som var klart i opprør mot Gud. En ville så langt bort fra Gud som hun kunne komme, mens den andre ville være så nær Gud som han kunne komme uten å være frelst, kan du si. Og det jo, broren gjorde, han tok både eiendom og dyr og alt det som han kunne selge, det tok han og solgte for å finansiere dette opprøret sitt. Ja, nå kan du si at kanskje det var vanskelig å selge en gård hvis den som kjøpte en del av en gård visste at han ikke kunne ta den i besittelse før faren til denne yngste sønnen døde. Men vi ser jo det samme i dag. Det er mange som investerer i fremtiden, og
Den viktigste grunnen til at vi som mennesker investerer i fremtiden, er fordi at prisen går opp. Vi har sett det nå med både bensin og elektrisitet og mat. Alle prisene nå går opp, og hvis noen hadde kjøpt et hus eller en gård sånn før prisene gikk opp, selv om de ikke kunne ta besettelse av det stedet så med en gang, så har de det, og de har sikret det til en bedre pris. Og i tillegg til det at prisen kunne gå opp, så har sikkert selgeren, eller kjøperen mener jeg, kjøperen her, har sikkert fått en god pris fordi at det var en desperat selger. Hvis du skal selge et hus, så du er i, du har liten tid. Du skal flytte. Du vet det at du må selge innen en viss dato, fordi at da drar du fra landet, for eksempel. Da har du dårlig tid, og når du har dårlig tid, så har du en desperat selger. Og når du har en desperat selger, så kan kjøperen få en billigere pris. Og det er jo sånn at hvis jeg skulle kjøpe noe deg, så kunne jeg kanskje si det at ok, jeg har aldri 1000 kroner på meg, men si jeg har 1000 kroner på meg, du kan få det nå, eller du kan vente til morgen, så gir jeg de 2000, så sier ok, ja, jeg tar de 1000 kronene nå med en gang, for jeg må stikke. Det virker som at det er noen ugler i mosen akkurat med den historien der, men det er liksom bildet, sant? At en selger det på den måten. Og denne yngste sønnen, han gir jo fra seg alt som Gud eller Faderen da har gitt han. Og så står det at han dro til et land langt borte. Og dette er jo snakk om da et land som ikke var Israel. Det er snakk om et hedningeland. Et land som er utenfor Israel. Og dette har sikkert gjort at fariseerne har gjengått. Jo, virkelig. Han vanæret sin far og sin familie, denne yngste sønnen. Han var bare opptatt av materielle ting. Han vendte Israel ryggen, og han hadde en skammelig oppførsel. Han ble kanskje de hadde en begravelse foran når han dro. Det er meget mulig, for det var ganske vanlig, og det hadde de sikkert gjort i landsbyen, og sikkert hele landsbyen visste om dette her. Det var sikkert veldig vanskelig for faren, for altså, det var jo uhørt at noe sånt skjedde. Men den yngste sønnen dro, og så var alt liksom over. Og når han solgte alt som tilhørte familien, og han brukte disse pengene til å finansiere og flytte og komme seg vekk derifra, så var det liksom så at han var død for familien. Og eneste måten for denne yngste sønnen å komme tilbake igjen på, var jo egentlig å komme tilbake og be på sine knær, og så måtte han forsøke å kjøpe tilbake arven. Og så kan du lure, hvor var broren her? Hvorfor forsvarer ikke han faren? Hvorfor leser vi ikke her om at broren kom og rettesatte broren sin og sier, hva er det du gjør mot faren vår? Svaret er jo det at han var ikke noe glad i faren han heller. Han var fornøyd med å høste godene, han var fornøyd med å være hjemme og unnskyld, å leve behagelig på grunn av at faren var så rik. Den yngste sønnen i midlertid, han sløste pengene sine. Det står i vers 13. Der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Ja, så et utsvevende liv, eller et vilt liv, står det i noen andre oversettelser. Vi ser her sønns opprør. Han levde et utsvevende, vilt liv, og han var opprørsk. Og vers nummer 30 sier at
Men så snart denne sønnen din kom, han som har sløst bort arven etter deg sammen med prostituerte, da slaktet du gjøkalven for han. Så han tilbrakte tid med prostituerte, eller horer er det vel som står i noen av de andre oversettelsene. Og så er det noen som sier at dette her er brorens forsøk på å sverte han. Nei, veldig trolig ikke. Fordi at det var Jesus som fortalte denne historien. Han tok med dette historien fordi at dette var noe som beskrev den yngste sønnen på en passelig måte. Hvis ikke det hadde vært sant, så hadde ikke Jesus tatt det med. Så den yngste sønnen, han er altså en åpenbar synder. Han sier klart at han ikke elsker Gud. Han løper så langt fra Gud som han kan. Han vil ikke ha noe med han å gjøre. Han er ikke interessert i å gå til kirke, for å si det sånn. Han omgir seg ikke med Guds folk, men han omgir seg med de laveste lave, kan du si, med prostituerte og rusmisbrukere, og hva det nå skulle være som en betegner som de laveste lave. Men synden går aldri sånn som forventet. Ofte så er det en pris å betale. Og i vers 14 så står det: da han hadde brukt opp alt, ble det en svær hungersnød i landet. Han satte alt over styr, står det i en annen oversettelse. Han brukte opp alle pengene, og det var sikkert mange penger. Og det var jo hans skyld. Men så kom det en svær hungersnød, og det var ikke hans skyld. Dette var ikke sønns feil. Vi her i Norge, vi har ikke peiling på hva en hungersnød er for noe. Jeg kikket på definisjonen av hungersnød. Hungersnød er, sier en definisjon jeg fant, en alvorlig og forlenget sult i en stor del av befolkningen i en region eller et land som resulterer i en vidspredd og akutt undernæring og død ved sult og sykdom. Og dette er sånn som vi ikke har hatt her på lenge. Vi kjenner ikke til dette her i Norge. Og jeg skal lese et vers som egentlig er ganske forferdelig. 5. Mosebok 28. Ja, vi leser noen få vers der. Fra 52 ned til 57. Skal vi se. Der står det om en beleiring av Jerusalem. Og så står det: de skal beleire deg ved alle dine porter, helt til dine høye og befestede murer, som du setter din lit til, raser nedover hele ditt land. De skal beleire deg ved alle dine porter over hele ditt land, der Herren din Gud har gitt deg. Under beleiringen og den veldige trengselen som de fiende setter deg i, skal du spise din egen livsfrukt, kjøttet av dine sønner og dine døtre som Herren din Gud gir deg. Den ømmeste og mest elegante mann blant dere skal dere se med ondt øye på sin, skal se med ondt øye på sin bror, mot kona han har i sin favn, og mot de barn han ennå har igjen. Ikke en av dem skal han gi kjøttet av sine barn som han spiser, fordi han ikke har noe igjen til seg selv etter beleiringen og den veldige trengselen som din fiende fører over deg ved alle dine porter. Ja, jeg skulle egentlig lese lenger, men jeg tror du får bildet her. Og det står at mødrene, de spiser morkakene sine, og de spiser både barn og alt mulig. Det er helt forferdelig. Vi kan ikke forestille oss hvor gale dette her er. Dette er hungersnød. Dette er sult. Du har ikke noe å spise. Du dør på grunn av at du ikke har noe å spise. Og vi er så velsignet her i Norge at vi ikke har opplevd dette. Og det som vi leser i 5. Mosebok 28, det er en alvorlig hungersnød.
Hvis vi går tilbake til krigen her i Norge, så husker vi kanskje at de måtte være litt oppfinnsomme. De laget barkebrød, og de laget sko og bildekk og sånne ting. Da var det dårlige tider, men vi fikk jo svenske pakker, og noen fikk danske pakker, og vi fikk hjelp, så en sultet jo ikke. Så selv under krigen, 2. verdenskrig, så var det ikke så dårlig her som en skikkelig hungersnød er. Men dette var det som tilhørerne Jesus hadde, de fariseerne. De forestilte seg en hungersnød på verst mulige måte. Og dette er livet på sitt aller laveste. Her er det snakk om desperasjon. Fariseerne var sjokkerte over denne historien, og det ble enda mer sjokkerende underveis. Denne sønnen, yngste sønnen, har gått fra en elskende far til opprør, til fattigdom og elendighet. Han ble blakk, alene, desperat og ensom. Og så ser vi at han begynte å lide nød i vers nummer 14. For første gang i livet sitt, han hadde gått hjemme hos faren sin, han hadde gått vare på han, han hadde hatt alt det han trengte. Og etter han var ferdig med å bruke opp det, denne arven sin, så begynte han å lide nød for første gang i sitt liv. Og plan A var, jeg må få en jobb. Og det er sånn synderen gjør. Han tenker først at, jeg må redde meg selv. Eller, jeg må frelse meg selv, på en måte. Opprøret var over, han hadde spilt for litt, og han var døden nær, og nå måtte han finne en måte å ordne dette her på. Og da ser vi i vers 15, kanskje kommer vi tilbake igjen til Lukas 15, i vers nummer 15, da gikk han av sted og slo seg sammen med en av dem som bodde i landet, står det. Når han snakker her om en innbygger, så er dette snakk om en som har status. Det er snakk om det en kaller et deltagende medlem i et politisk samfunn. Det er snakk om en medborger som har borgerskap. For på denne tiden i Midtøsten så var det ikke en selvfølge at du hadde blitt gitt et borgerskap. Du kunne bli født, hvis du var fra en rik familie, kunne du bli født inn til borgerskap. Du kunne kjøpe deg borgerskap hvis du hadde masse penger. Og hvis du tjente i hæren i et visst antall år, så kunne du tjene deg borgerskap. Men dette var ingen selvfølge at en hadde. Og da kommer da denne yngste sønnen, og så står det at han kalao til denne borgeren. Det vil si, han limer seg til denne borgeren. Hvis du noen gang har vært i et sted som Kalkutta, eller noe sånt, at det har vært et sted hvor det er mye fattigdom, så skjønner du kanskje dette med å lime. Det er liksom når disse tiggerne kommer, de griper fatt i deg, og de sier, gi meg mat, gi meg penger, gi meg hva som helst. Og det er en vanskelig ting å oppleve, når folk er så desperate at de griper fatt i deg, fordi at de er i så stor nød. Og så står det at mannen sendte han ut på markene for å passe grisene. Og dette var et sjokk for fariseerne. For det første så var ikke det å passe griser, det var egentlig ikke noe jobb. Det står at det kan jo ha vært at han bare skulle mate grisene, så for så vidt er en jobb, men det er jo bare en liten del av en jobb. Det er jo ikke en heltidsjobb å mate grisene. Men griser, de var urene dyr. 2. Mosebok 11.7 og 5. Mosebok 14.8 forteller oss det. 3. Mosebok 11.7, 5. Mosebok 14.8. De var urene dyr. Og det at en jøde vendte ryggen sin til landet sitt og dro bort og endte opp med å mate griser. Ikke bare var det en grisejobb, men det var veldig sjokkerende for fariseerne å høre dette. Og så står det at han ønsket, eller det vil si han lengtet etter
å få mette seg med belgfruktene, eller den grisematen da, som grisene åt i vers nummer 16. Nå, jeg har egentlig lurt litt på hva det var de spiste, men antageligvis så var det da et sagt hornet skall, som er da noe som kommer fra noe som heter en johannesbrødtre. Og dette er en erteblomst, og disse har et utseende og en smak som minner om kakao, og antageligvis da så var det det de har brukt det her. Men det som er tingen her er at han kom så lavt at han slåss med grisene om grisematen. Han kunne ikke synke dypere. Grisemat. Synderen skal ordne opp selv. Vi velger ofte grisemat i stedet for Guds mat. Synderen er fattig, han sulter, han er uten håp, og han er et bilde på hva verden har å tilby. Og så forsøker vi å fikse oss selv. Vi sier, jeg vil dra til psykolog, jeg vil gifte meg og få barn, jeg vil ta stoff eller alkohol, en eller annen virkelighetsflukt. Jeg vil tilslutte meg en selvhjelpsgruppe, jeg vil flytte til et nytt sted. Mange sånne forskjellige ting som når vi har problemer, så forsøker vi å finne enkelte sånne løsninger på dette som ikke er gode i lengden. Så vi har sett en skamfull forespørsel, vi har sett et skamfullt opprør, og vi skal i neste del så skal vi se en skamfull anger. Og i neste del, så selv om dette her, disse titlene er sett ut fra den yngste sønnen sitt ståsted, så går vi altså i neste video over på å se litt på faren. Jeg håper dette har vært en velsignelse for deg å høre. Jeg håper det at jeg snart skal kunne spille inn video nummer 2, slik at dere kan få mer om den fortapte sønnen. Gud være med dere.